vi kommet oss ut på fjorden. Så da skal vi gå ned litt hvordan vi skal holde paddelåra. Men først bare pass på når dere sitter i kajaken, at dere husker på sittestillinga. Kommer dere litt rett i ryggen og sitter godt opp. Da er det lettere å padle godt. Når vi skal holde paddelåra, så kan vi starte med å legge den på hodet. Så kan vi se at å balansere den litt, så kan vi se at vi er ca. 90 grader i albuene. Når vi da tar den ned igjen, så kan vi se det at disse knoklene på overarmen her, de går parallelt med årebladet der, og det samme på andre siden. Og etter ca. samme avstand fra den armen ut, som det er på andre siden. Da holder vi paddelåra balansert. Sånn, da har vi kommet oss ut på fjorden. Så da skal vi gå ned litt hvordan vi skal holde paddelåra. Men først bare pass på når dere sitter i kajaken, at dere husker på sittestillinga. Kommer dere litt rett i ryggen og sitter godt opp. Da er det lettere å padle godt. Når vi skal holde paddelåra, så kan vi starte med å legge den på hodet. Så kan vi se at å balansere den litt, så kan vi se at vi er ca. 90 grader i albuene. Når vi da tar den ned igjen, så kan vi se det at disse knoklene på overarmen her, de går parallelt med årebladet der, og det samme på andre siden. Og etter ca. samme avstand fra den armen ut, som det er på andre siden, da holder vi paddelåra balansert. Det første vi skal lære, det er å padle framover. Generelt sett når man padler, så skal man prøve å få med seg kroppen sin. Over kroppen og hoftene. Så man skal prøve å skape rotasjon i kroppen. For det er i overkroppen vi er sterkest, i mage og rygg. Så greier man å få med seg det, da får man en litt finere tur. Så man blir sittende mye og padler med armene, så blir man gjerne litt stiv i skuldra, og man blir sliten i armene. Så når vi skal padle framover, så skal vi prøve å ha litt lave skuldra, og vi skal ha lave albuer. Så det første vi skal gjøre er å rotere overkroppen vår, slik at vi får årebladet fram. Og årebladet, det skal settes rett opp med foten, her fremme, skal det i vattnet der, skal det føres i en V-formasjon utifra kajaken. Det handler cirka her med hofta mi, og der skal paddelåret egentlig bare takes rett opp. Og da er en klar på andre siden. Det er det samme der. Hvis dere nå ser på overkroppen min, så er det hovedsakelig der rotasjonen skjer. I nederst i korsryggen. Så det er det som gjør at jeg padler framover. Så da er det, hvor langt skal han stikke paddelåra? Hvor langt skal bladet ned i? Og da trenger han ikke å stikke paddelåra djupt ned i vattnet, sånn. Men han kan bare la den komme helt i overflata. På den måten der. Og det samme på andre siden. Når jeg nå padler fremover, så husker jeg å rotere godt i overkroppen og sette rolige padletak. Jeg starter frem med tåa, skyver ut til hofta med handa, så kan padlåra rett opp. Jeg trenger ikke å stikke bladet så djupt, men bare rett i overflata. Hvis han merker det at en svinger enten mer til høyre eller til venstre, så er det gjerne fordi en har et litt bedre padletak på den ene eller den andre siden. Og det er helt normalt i starten. Men det blir bedre etter hvert. For å motvirke det, så kan en også bruke senkekjølen sin da, som en har. Den gir også litt hjelp på det.
Når vi skal svinge kajaken, så er det flere forskjellige svingteknikker. Men den mest brukte, det er det vi kaller for et sveipetak, eller et C-tak. Og når vi tar det svingtaket, så setter vi paddlåret fortsatt fremme med foten vår. Og så skal vi da, når vi skal ta paddlåret ut, så skal vi prøve å føre den litt, enda litt lenger ut fra kajaken. I stedet for å stoppe med hofta vår, så skal vi føre den nesten helt inn og bak til kajaken. Og da får vi en sånn fin bue på den. Og derfor også C-tak. Når jeg padler kun på høyre siden her, så vil jeg fare mot venstre. Denne her kan du også gjøre motsatt vei, så du kan starte bak. Før den ut fra kajaken og fram. Da vil du svinge når du får bakover. Hvis du kombinerer disse to med for eksempel å padle framover på venstre, et sveipetak der, med et bakover på høyre sida, så vil du stå helt still. Og så vil du snu på femøringen. Den er veldig effektiv. Sveipetaket, eller C-taket som vi akkurat gjorde, det kan vi bruke i fart eller når vi står stille. Et annet padletak som vi har for å svinge kajaken er det vi kaller for et styretak bak. Eller et rortak, som noen liker å kalle det. Da setter vi padlåret vår her bak, vrir oss litt, se bak. Så kan vi styre bare med å presse litt ut. Etter mer fart du har, etter mer sving vil du få. Hvis du har lite fart, så får du lite effekt av det. Det som er med det taket, det er at det også vil bremse kajaken. Så det er litt lite effektivt hvis du skal ha forflytning framover. Når vi skal padle bakover, eller når vi skal stoppe kajaken i fart, da har vi en teknikk for å padle bakover. Når vi skal padle bakover, da er det veldig viktig at vi roterer overkroppen så vi ser bak. Så vi ser hva det er vi padler til. Så da snur jeg meg bak, så setter jeg padlåret meg her bak på siden av kajaken, og så fører jeg den rolig ut. Et tak på hver side der. Her er det lurt å ta det litt med ro. Da har du mer styring på kajaken også. Og her trenger du ikke å føre paddlåret lenger fram enn at du strekker den litt ut på ene eller den andre siden. Den kan du også bruke hvis du kommer i fart. Skal stoppe, setter du forsiktig ned der, setter du litt forsiktig ned der, og litt på det forskjell på begge sidene. Stopper du rolig og fint. Det som er når du skal padle bakover, er at du slipper å snu padlåret di. Veldig fort gjort å tenke at den må gjøre det, men den trenger ikke den ekstra effekten den får med å snu padlåret. Så bare hold det grunngrepet. Det er cirka 90 grader i albuene. Knoklene her parallelt. Og så bruker han padlåret sånn hele tiden på alle padletakene han tar. Det er flere forskjellige teknikker for å flytte kajaken sideveien. Og som er veldig greit å kunne, hvis det for eksempel skal legges inn til en brygge, eller inn til en padlekompis. Og det skal vi prøve å vise dere nå. Vi skal vise deg hvordan vi gjør det når vi ligger i ro. Og da er det hovedsakelig to forskjellige måter. Det ene er det vi kaller for dratak. Og den kan være litt ustabil, så start forsiktig. Da har han den handen her, cirka på nasa. Så stikker han forsiktig paddlåret ned i vattnet. Dreger den imot seg. Og når jeg nå skal drage den opp, da er det viktig å huske å vri padlåret så den kommer rett opp igjen. Så du dreger den inn sånn, og så opp.
regelen din sånn, og så opp. Skal vi prøve i praksis? Da blir det sånn. Ser du han forflytter sideveien. Hvis han merker at han begynner å drege seg under, han begynner å bli ustabil, da slipper han bare den handen som er oppe. Da greier ikke du å dra deg under. Den andre måten å flytte seg sideveien på, er det vi kaller for skølling. Da skal vi føre padler i et åttetall i vattnet. Og da starter vi her. Nå slipper jeg bare for å prøve å vise litt hva vi skal gjøre. Nå starter vi med litt vinkel bakover. Og så når vi kommer bak, så snur vi vinkelen på padlåret. Og så litt framover. Så bak og fram. For å vise da. Så du hele tiden er ute og henter mer vatten. Det som er veldig fort gjort å gjøre på den teknikken her, er at paddlåret blir førende fram og tilbake uten å vri. Eller vri alt for mye. Så det er en litt utfordrende teknikk å gjøre. Men det krever litt trening. Men med litt trening så vil han få det til etter hvert.